For å registrere deg på Mitt Østlendingen, trykk på «Registrer deg her» i høyremargen. Skriv inn ønsket brukernavn. Skriv inn ønsket passord, minst 6 tegn. Skriv inn et fungerende mobilnummer. Les avtalevilkårene og godta disse. Trykk på «Registrer meg». Du får deretter en verifiseringskode tilsendt på din mobiltelefon. Skriv inn denne og klikk på «Verifiser meg». Du er nå registrert på Mitt Østlendingen.